10. august, folkens. Sett av datoen. Da det løke-challenge igjen. Jeg håper å se dere der. Det blir et fantastisk arrangement. Utrolig moro som har vært de siste årene. Jeg stiller for å vinne. Jeg har rødda plass på peisilla. Jeg trenger en ny pokal. Håper vi ses der. Shalabais.